Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT PedMook. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette studiet. Dette studiet har et populært navn som vi kaller for IKT PedMook, men det mer formelle navnet på studiet pedagogisk bruk av IKT, 15 studiepoeng, som en del av pakka IKT for lærere på Høgskolen i Østfold, som til sammen utgjør 30 studiepoeng. Dette studiet undervises fra avdeling for lærerutdanning. Dette studiet her bygger i veldig stor grad på studiet som heter IKT-MOOC, som gikk sist høst. Og det er litt viktig for meg å poengtere at dette faktisk ikke er IKT-MOOC-studiet. Nå er det mange av dere som har tatt dette studiet, mange er veldig fornøyd med det. Og en felle som en del går i, det at de nå tror at de skal starte på et studie som er helt likt. Og det er det ikke. Delvis så er det et annet faglig innhold, mens vi i stor grad jobbet med grunnleggende digital kompetanse, så skal vi jobbe med profesjonsfaglig digital kompetanse i denne IKT PedMook. Altså vi skal jobbe med hvordan du som lærer skal bruke IKT, og vi forutsetter på mange måter at du kan dette med bruk av verktøy. Vi har jo anbefalt at man må ta IKT-MOOC før IKT-PedMOOC, men det er ikke et krav. Så vær klar over du som har gått inn andre veien. Du kan få en del utfordring i forhold til å beherske teknologien, som vi nå på en måte forutsetter kjent. Nå er det den pedagogiske bruken vi skal sette fokus på i dette semesteret. Her er hva tidligere studentgrupper har sagt om studiet. Det er jo sånn at nesten 90% av studentene er enten svært godt fornøyd eller fornøyd med studiet. Og det håper vi du også skal bli. I hvert fall skal vi i teamet prøve å gjøre alt det vi kan for at du skal bli fornøyd med dette studiet. Et godt tips kan kanskje være å lese tidligere års studentevalueringer i forhold til forventninger og faglig innhold. Nederst på skjermen her nå så kan du lese fullstendig usensurerte studentevalueringer av dette studiet. Her er fagets innhold, og her er hva kullet sist år sa om hvor relevant hva totalvurderingen var av det faglige innholdet i de 7 modulene som vi har. Og her ser du det opp på skjermen hva tidligere studenter har svart, og vi er veldig fornøyd med at den grønne søylen er veldig dominant i forhold til at studentene er fornøyde. Noen legger kanskje merke til at den som kanskje ligger dårligst an er modul 3, sammensatte tekster, og jeg kan allerede nå si at det er en utfordrende modul som har en egen eksamensoppgave. Og det som mange studenter bommer på, det at man begynner å jobbe med den eksamensoppgaven som allerede ligger ute alt for sent. For sammensatte tekster, det er et modningsfag, og eksamensoppgaven lønner det seg å gjøre over flere uker. Vi skal komme tilbake til den om litt. Men først, her har vi modulene våre. Første modul heter IKT og læring. Modul nummer 2 handler om digital studieteknikk. Vi har diskutert veldig hvem som skal først her, om det er IKT og læring eller digital studieteknikk, men begge to er viktige. Modul 1 den gir en grunnleggende innføring i læringsteorier knyttet opp mot IKT. Og modul 2 kan du se på som en guide til hvordan god studering i det digitale landskapet fungerer. Så kommer modul 3, sammensatte tekster, det som vi i gamle dager kanskje ville kalt multimodale tekster, men som i det nye planverket bruker veldig mye uttrykk i sammensatte tekster. Så har vi modul 4, som er digital dømmekraft, altså hvordan oppføre seg og vokse opp i det digitale samfunnet. Så en populær modul på nummer 5, det er klasseledelse i teknologirike omgivelser. Og med det mener vi at hvordan er rollen forandret fra det tradisjonelle klasserommet til det digitale klasserommet, og være den som skal lede læringsferden, du som klasseleder. Og det er det modul 5 legger vekt på. Så er det en viktig modul i modul nummer 6, der er det vurdering for læring. Og dette skal vi jobbe mye med, og vi skal få mye praktiske eksempler
også i det dere får av oppgaver selv knyttet mot denne modulen. Og til slutt så er det modulen som heter Flip Classroom og videobasert undervisning, som er modul nummer 7. Og her skal vi lære delvis en god del om video, som er veldig sentralt i dette studiet, men vi skal også lære mye om undervisningsmetoden Flip Classroom, og kanskje spesifikt elevaktive undervisningsmetoder. Så er det et spørsmål, hvordan stiller man spørsmål i denne MOOC-en da? For det er jo sånn at det er ikke bare å stille spørsmål til en lærer som ikke er sammen med deg i klasserommet, så her kommer noen kjøreregler for hvordan du kan stille spørsmål til oss og få veiledning. Vi har to arenaer du kan opptrå i. Det ene, det er Facebook-gruppa vår, som vi allerede nå anbefaler at alle studenter er meldt inn i. Det er der alt praktisk informasjon fra oss vil komme. Så er det spørsmål til de 7 modulene, og de ønsker vi i diskusjonsforumet i Canvas. Det ser du på bildet her. Under diskusjoner så er vi allerede lagt inn 7 moduler, så har du en spørsmål til modul nummer 1, så vil vi at du går inn i spørsmål modul nummer 1, leser gjennom noen andre har stilt det spørsmålet tidligere, og om vi har svart på det, eller medstudenter har svart på det. Og hvis du ikke finner svaret der, ja, da legger du inn spørsmålet ditt. Overraskende ofte vil du oppleve at det er allerede andre studenter som har stilt det samme spørsmålet, og svaret ligger der. Og det er noe av nøkkelfaktoren til hvorfor vi ikke bruker Facebook til dette her. Fordi at med 200-300 studenter som dette studiet har, så vil et spørsmål på Facebook komme så fort ned i feeden at den er borte om en dag eller to. Men spørsmålene i diskusjonsforumet, det vil ligge der for hele semesteret, ganske oversiktlig i forhold til hva det vil være på Facebook. Og derfor så godtar vi ikke spørsmål til modulene på Facebook. På Facebook der kan du stille generelle spørsmål om studiet, og eventuelt spørsmål om samarbeid med medstudenter. Så hvordan stille spørsmål? Nå har jeg snakket om dette her, at på Canvas der vil vi ha spørsmål til modulene, på Facebook der vil vi ha spørsmål knyttet til generelt om studiet, og så vil vi i utgangspunktet ikke ha e-post. For vi har den problemstillingen at det spørsmålet du sitter på, er det sannsynligvis veldig mange andre som også lurer på. Så for å hele tiden klare å håndtere den studentmengden som er på dette studiet, så må vi prøve oss på å svare mest mulig i diskusjonsforumet i Canvas. Men av og til så trengs det å sende en personlig beskjed til oss i teamet. Og da er det denne adressen her, iktmuk@hioff.no, som du skal sende til. Den observante student har nå oppdaget at vi er jo ikke på iktmuk, vi er på iktpedmuk, men i og med at det er den e-postadressen vi har, så kommer vi til å fortsette å bruke den e-postadressen som vi hadde sist semester. Så er det jo ikke sant at det skal være helt umulig å få personlig veiledning. Det har vi lagt opp til at man skal gjøre ansikt til ansikt i et videomøte. Og det er på ingen måte sånn at du bare må stille spørsmålene i Canvas. Hvis du har en læringsstil der du gjerne vil diskutere og snakke litt, så møt oss til veiledning i en av disse tidene her. Trenger du pedagogisk veiledning i forhold til oppgavene, så kan du få det 3 ganger i uka, mandag, torsdag og søndag fra klokka 18 til klokka 20. Da går du inn på denne adressen som er appearin.com/iktmuk. Også her bruker vi iktmuk i stedet for iktpedmuk. Hvis du da går inn i nettleser, skriver inn dette her, så må du si OK til å bruke webkamera og mikrofon, og så møter du oss ansikt til ansikt, der vi kan prøve etter beste evne å svare på spørsmålene dine. Så har jeg jo sagt at vi forventer at teknologisk kunnskap nå er på plass, fordi vi mener at de fleste nå skal ha tatt IKT-MOOC. Men fortvil ikke. Har du tekniske spørsmål knyttet til noen av oppgavene du skal gjøre, eller en undervisningsopplegg du skal lage, så kan du også stille spørsmål om det. Og det kan du gjøre under teknisk veiledning, som skjer hver dag, mandag til fredag, fra klokka 11 til 13. Og også det skjer under denne adressen her, appear.in/iktmuk.
Da møter du noen av studentassistentene våre, som forhåpentligvis kan hjelpe deg med teknologiske spørsmål som du måtte ha. I dette studiet så prøver vi å leve etter practice what you preach. Så veldig mye av innholdet i studiet og de arbeidsmetodene og vurderingsformene som vi har i dette studiet, det ofte veldig knyttet opp mot pensum. Og vi som har laget dette kurset har prøvd å være veldig bevisste på at vi skal være gode øvingsbilder i forhold til det som pensum inneholder av ting. Eksempelvis, i dette studiet her så det mye, mye som basert på video. Og video en av hovedkomponentene i modul 7, så det kan jo være lurt å begynne å sniktitte ned til modul 7. Men selve studiet jo da bygd opp på tekst og video. Og mye av det du skal produsere, for eksempel eksamensoppgavene, skal jo være video. Så det å ha kunnskap og kvalitet og hva som god video, det viktig gjennom hele dette studiet. Og vi prøver å være gode øvingsbilder etter beste evne. Tidligere kurs har vi stilt studentene og spurt om i hvilken grad teksten og videoen god nok i seg selv til å studere. Og som du ser av svarene her, så generelt ofte studentene ganske så fornøyde med det de får servert. Og jeg håper du skal være det også. Ellers så har vi jo en annen komponent. Her ser vi den typisk side i Canvas læringsplattformen vår. Her det sånn at du får presentert stoffet som tekst. Nede i venstre hjørne så kan vi se en video. Nede i høyre hjørne så har vi lagt inn den PowerPointen som brukes i videoen. Av og til så kommer video og PowerPoint, av og til står PowerPoint alene. I tillegg så det jo en god del quizzer som vi skal komme tilbake til om litt, som ser ut sånn som i det høyre vinduet her. Som en forsøksfunksjon så kommer vi også til å prøve å gi deg pensum på litt andre måter. Du vil kunne få pensum som lydbok, du vil kunne få pensum som e-bok for iPad, du vil kunne få det som PDF, og du vil få informasjon om disse alternative måtene og tilegne deg pensum i begynnelsen av hver modul. Der får du vite hvordan du kan laste ned lydboka, der får du vite hvordan du kan laste ned e-boka, og så videre. Så inn til tidsfrister og innleveringer. Og jeg sa i stad at IKT MOOC ikke lik IKT PedMOOC. Og det viktigste så en scene, det at IKT PedMOOC inneholder masse frister. Ting som skal gjort det gitte datoer. Og hvis du nå går inn og tror at alt dette skal være helt fleksibelt, og du ikke følger med helt i staten, så får du det fort veldig travelt, og da blir du fort litt irritert. Så mitt tips les godt gjennom innholdet, prøv å ligge i forkant av semesterplanen, som vi skal komme tilbake til om litt. Så slik at ikke du føler at liksom tidspresset i forhold til de leveringene som må gjøres, plutselig kommer som julekvelden på kjerringa for deg. Det ikke veldig mange faste frister, men det noen, og for du som er vanlig å jobbe helt fleksibelt i IKT MOOC, så må noe skru om hjernen litt, for sånn fungerer det ikke helt her i IKT PedMOOC. Her har vi en 4-5-6 faste frister som du må forholde deg til. La oss titte på hvordan studiet bygd opp i forhold til vurdering. Jeg pleier å si at vi har tre nivåer av vurdering. Her det gjort sånn at underveis så får du litt tekst, du får video, og så får du typ ofte fem spørsmål. Og så får du tekst, video, og så får du fem spørsmål. Og på den måten så jobber du deg gjennom pensum. Men disse fristene som står på skjermen nå, uke 4, 6 og så videre, det mitt forslag til deg til å holde en jevn studieproduksjon. Det ikke lurt å jobbe etter skippertaksmetodikken og gjøre alt til slutt. Så dette her en forslag fra meg til deg til hvilken studieprogresjon du skal ha. Men den her ikke absolutt. Men her skal jeg fortelle litt om sluttestene. Her det sånn at du får 5 og 5 tester underveis, som sagt, men i slutten av hver modul så trekker vi ut 20 av de kanskje 40 spørsmålene du allerede hatt i modulen, og så
får du da en sluttest, og der må du ha 80% riktig, og du må gjøre det i løpet av 20 minutter. Når vi spurte studentene underveis siste gang tidligere, så var de ganske fornøyde med læringsutbytte. Så til, dette er jo veldig ofte summativ vurdering, altså at vi gjør dette for å kontrollere det. Men mange av studentene våre, de sier også at dette fungerer som formativt. På den måten at du får hele tiden kontrollert om hva du har fått med deg og ikke fått med deg. Så typ når du kommer til en multiple choice quiz underveis, og du får ingen riktig, så er vel det kanskje et hint på at du kanskje bør lese stoffet en gang til, eller se et par av filmene om igjen. Her er hva SIS-kuls sa. Til venstre så ser de hva de syns om underveistestene, og til høyre så ser de hva de syns om sluttestene i forhold til deres læringsutbytte i IKT PEDMOOC. Så til et nivå som er mer eller mindre fastsatt i forhold til faste tider for innlevering. Vi har en oppgave for egenvurdering. Det er rett og slett at du skal gjøre en oppgave, og så skal du vurdere den oppgaven du har gjort selv etter visse vurderingskriterier. Så har vi en annen ting her som heter peer review, eller du vil kanskje kalle det på norsk for medstudentvurdering. Det at du skal levere en oppgave, og så skal to medstudenter gi tilbakemelding på den oppgaven. Det er også sånn at dere skal allerede i uke 9, den 2. mars, så skal dere levere den første eksamensoppgaven, som vi kommer til om et litt øyeblikk. Og den er altså sånn at den kan du, hvis du ønsker, få en liten tilbakemelding på av sensor. Det er frivillig, men det skal eventuelt da leveres i uke 5. Hvis du ønsker en tilbakemelding fra fagansatte og sensorer på om vi har troa på om denne eksamensoppgaven vil nå igjennom i forhold til vurderinga. La oss titte på eksamensoppgavene. Unnskyld, egenvurdering først. Egenvurderinga sa studentene dette om i sist gjennomføring, og vi ser at 74% er enten fornøyd eller meget godt fornøyd med denne oppgaven. Dette er en del av vurdering for læring, og det er ikke sikkert alle dere har vært borte dette med egenvurdering tidligere. Så er det dette med peer review. Det kan virke kanskje veldig skummelt med en gang, men studentene ved tidligere kull, de har sagt at dette var veldig lærerikt å se hvordan andre studenter hadde løst oppgavene. Det er viktig at peer reviewen, at man ser på også tilbakemeldingsprosessen og kvaliteten på denne som en del av oppgaven. Så første delen er jo å levere din oppgave, men så er ikke oppgaven ferdig før du har gjort tilbakemelding på to medstudenters oppgaver i forhold til gitte vurderingskriterier. Ved sist korsvei så spurte vi studentene som har prøvd ut peer review hvordan de vurderte deres erfaring med dette her. Og selvfølgelig så er dette nytt og skremmende for en del at du får andre studenter inn i oppgaven du skal mene noe om dette her. Men når man kommer over den første skrekken så ser veldig mange nytteverdien. Og dette her er hva studenten svarte ved slutten av sist semester i forhold til medstudentvurderinga. Så har vi eksamensoppgavene, og eksamensoppgavene i dette studiet er veldig forskjellige. Sannsynligvis har du aldri vært med på noe lignende tidligere. I modul 3 og modul 7 så er det eksamener. Men modul 7-eksamen er veldig mye knyttet opp mot modul 5 og 6, og modul sammensatte tekster, den er veldig knyttet opp mot modul 1, 2 og 3, og kanskje litt i forhold til video i forhold til modul 7. Begge steder så er det sånn at du skal lage et produkt. I den første eksamen så skal du lage en sammensatt tekst, og i den andre eksamen så skal du lage et flipped classroom undervisningsopplegg. Men så skal du lage en inntil 10 minutters refleksjonsvideo. Det er på en måte en muntlig eksamen, der vi har tatt vekk eksamensnervene, tatt vekk dagsformen, og du får lov til å jobbe hvor mye du ønsker. Og det som mange ikke vet, det er jo at eksamensoppgavene de ligger ute allerede nå. Så allerede nå kan du starte å jobbe med eksamensoppgavene.
Og begge eksamensoppgavene anbefaler vi å jobbe med over tid. Begge to har vi en klar oppfatning av at modningsprosessen gjør ofte at eksamensoppgavene blir bedre. Det vil si altså at man jobbet med de over tid. Her er spørsmålet fra vi spurte studentene etter forrige kurs, at hva ville du valgt som neste eksamensform? Altså det å begynne med er jo litt skummelt med dette med video som eksamensform, men hele 83% av studentene i forrige kull sa at neste gang så kunne jeg gjerne ønske meg at det var det vi gjorde, i stedet for typisk laget produkt og skrive et 10-siders refleksjonsnotat. Og så spurte vi, hva er din opplevelse av å lage refleksjonsvideo som eksamensbesvarelse? Og da ser du grafen til høyre, er at det er faktisk bare 6% av studentene som ender opp til slutt med å være på en negativ halvdel av vurderingen i forhold til dette her. Og det er koselig at såpass mange studenter synes at dette er en god eksamensform. Men her er det modning, modning, modning som gjelder. Dette kan kanskje virke veldig skremmende når du hører det i denne første videoen. Så til viktige datoer i dette studiet. Eksamensoppgavene de finner du i Canvas. Innleveringsmappene finner du også i Canvas, som er vårt LMS. LMS står for Learning Management Systems. Mange av dere kjenner sikkert Frontroids Learning fra før. Vi bruker et nyere, litt mer moderne LMS, og det er Canvas. Så inni her så finner du eksamensmapper for innlevering. Det første som skal leveres, det er kanskje litt rart, men det er eksamensmappe 2 sammensatte tekster. Det skal leveres i uke 9, nærmere bestemt, fredag 2. mars klokka 14.00. Og vær obs på at mange av disse innleveringsmappene, der står det 23.59, men det er fordi at det skal finnes et visst sånn fallnett som kan få individuelle utsettelser i forhold til hvis det er tekniske problemer i forhold til levering. Så alle klokkeslett for innleveringer er 14.00, selv om det kan se ut som det står 23.59 inne i Canvas. Det er de som har fått utsettelser av oss i fagteamet. Så er det den endelige eksamensmappen i Flip Classroom, altså eksamen nummer 2 på en måte, eller eksamensmappen nummer 3. Den skal leveres i uke 21, fredag 25. mai før klokka 14.00. Og alt som er i eksamensmappe 1 skal også være endelig og godkjent i denne 25. mai. Og det vil si disse tingene som for eksempel multiple choice oppgavene. Så de må være inne absolutt, absolutt siste gang denne datoen. Men det finnes individuelle datoer som skal holdes før dette i forhold til eksamensmappe nummer 1, som for eksempel på egenvurderingsoppgaver og peer review. Så vil endelig sensur foreligge senest 15. juni, håper vi. Det er jo veldig mange studenter på dette studiet. Hvor mange vet ikke jeg når jeg lager denne videoen, men høstens studie hadde 350 studenter. Så det kan hende at vi må dra litt fra denne fristen, men vi har som et veldig, veldig stort mål at vi skal være ferdige med å rette alle oppgavene deres den 15. juni. Merk også at nye utsatte eksamener, det er inne i semesteret. La oss gå nå og titte på en litt mer detaljert studieplan. Denne studieplanen her, den finner du nederst på forsida vår i Canvas. Og den bør også være litt om din kjøreplan. Prøv å gjøre den her til din personlige. Her har vi satt opp et forslag til fremdrift i studiet, og jeg anbefaler deg på det varmeste å prøve å følge den eller å ligge i forkant. Det blir fort veldig slitsomt å ligge i etterkant. Alt som er rødt på denne planen her, det er obligatorisk. Det andre som står her, det er i stor grad frivillig. Men vi anbefaler å følge den progresjonen vi har. Jeg vil nok en gang nevne denne frivillige innleveringen av et utkast til eksamen. Altså utkast til det du snart kommer til å lære deg hva er, en remediert tekst. Jeg anbefaler på det varmeste å levere inn et utkast allerede i uke 5, og det betyr at du har måttet begynne å jobbe med en mye tidligere enn det.
Og du ser nå kanskje videoen omtrent uke 5, så da er det bare å sette alle kluter til og få gjort dette her. Men ønsker du å få en feedback, så må det også være levert før uke 5. Etter uke 5 vil du ikke få noe feedback på oppgaven din. Så her gjønner det seg å ligge i front. Så ser dere at vi jobber gjerne 2 eller 3 uker med hver modul, og jobber oss nedover semesteret. Vi har også et lite opprom før den endelige eksamensinnleveringen i mai. Her har du da oversikten, og den kan du alltid finne, som sagt, nederst i Canvas på forsiden vår. Så, hvordan finne kurset i Canvas? Jo, det finner du ved å gå på heofinstructure.com og logge deg inn med ditt feide brukernavn og passord. Ofte så får vi spørsmål, hvorfor finner jeg ikke meg selv der? Ja, det kan være at du ikke har betalt semesteravgiften, eller det kan være at du ikke har vært inne og godkjent studieplanen din på Studentweb. Det skal være sånn at dagen etter, eller 24 timer etter du har registrert deg i Studentweb, så skal du få innlogging i Canvas, men det kan altså ta den tiden som 24 timer. Så er det dere som enda ikke har søkt, det kan jo ta opp til en uke å få opptak, og du må ha søkt innen 1. februar, da stenger vi opptaket. Men det kan hende at noen ikke vil få tilgang før typ 7. og 8. februar etter at søknaden er behandlet. Når man har logget inn, så finnes det jo flere. Det finnes blant annet et åpent Canvas-kurs som mange har forholdt seg til. For at du skal være helt sikker på at du er på riktig sted, så skal internettadressen på dette kurset slutte på 599. Når du er inne i 599, så vet du at du er i det kurset som har innleveringsmappene for eksamen. Og til slutt så vil jeg henvise spesielt til deg som ikke har gått IKT-MOOC tidligere. Jeg anbefaler å se denne videoen her i forhold til videobasert studieteknikk, for det er jo mye video vi studerer etter her. Nå har du kanskje suttet hele livet og suttet på skolebenken etter bussmodellen og suttet og hørt på en foredragsholder stå foran, og er det den prefererte, den vanlige måten du forbinder med undervisning? Dette med å studere på nett gir helt andre utfordringer og muligheter. Så jeg anbefaler deg på varmeste, se denne videoen der jeg gir deg gode tips i forhold til hvordan man fungerer godt som nettstudent. Og med dette ønsker jeg deg lykke til, og så snakkes vi og høres i veiledning på Facebook og i Canvas underveis i studiet. Jeg ønsker deg skikkelig lykke til!